Klassisk hade en vellyckad säsongåpning på delningen av Basse VM smider stort. Werner Lundsen begynte med att välte, men han kom sig på hjulen igen och drog vidare. I finalen gick VM strax fra de andra och vann på dagens bästa tid, gott föran Storm Larsen och Henry Andersen som blev nummer 2 och 3 i expertklassen. Danmark. Det var lagkjøring på kortbane, fire mann fra hvert land, med Leif Basse VM som den norske kaptein, og Orla Knudsen som den danske. I slik lagkjøring er det først og fremst om å gjøre for lagene å sikre flest mulige poeng, og ikke det å kjøre hurtigst. Men selvsagt er det ingen lusing blant motorfolkene, det går så gruspruten står. I slike kortbaneløp kommer en ny sving praktisk talt med en gang en er ferdig med en sving, og det er oftest her forbikjøringen foregår eller blir planlagt. Det norske laget kjørte i denne landskampen glimrende og vant i hvert hit. Vår beste mann, Leif Basse VM, seiret i alle de hitene han var med. Da alle hitene var ferdige, hadde Norge skåret. Norgesmesterskapet i Speedway på Geiteryggen ved Skien ble en vellykket oppvisning av frisk og hard motorsport. Det skortet heller ikke på dramatiske situasjoner. Til tross for grått og disig vær hadde det møtt fram 3000 tilskuere. Med de yngre årganger i spissen. Om førsteplassen i mesterskapet var det ingen diskusjon. Suveren vinner ble Åge Hansen, som meget raskt la konkurrentene sine bak seg. Hansen gikk i mål, var det speedway-kjøring krever grundige forberedelser og adskillig utstyr, for ikke å snakke om drikkevern, til motoren naturligvis. Og når utstyret er montert, skal syklene trimmes. Så gjelder det ikke å sette nummerskiltene bakfrem, og heller ikke nyrebeltene som skal holde de edlere deler på plass i anatomien. Norgesmesterskapet går i år i Kristiansand S, og begynner med en statlig innmarsj av deltakere og ordensverk. Første hit blir vunnet av Sverre Herfeldt på ny banerekord, men den rekorden blir forbedret flere ganger i løpet av de 20 hitene. Her er vi kommet til tredje hit, hvor Øystein Melderud fra Oslo går først i mål. I finalen er det Håge Hansen fra Romerike som kommer først, og han får da også Laubek Hansen. Et nok-VM. 1986 ble det nordiske mesterskapet i langbane arrangert i Drammen. Det nordiske mesterskap. Men da det ble klart at en annen jærbu, unggutten Edgar Stangeland, hadde ødelagt sykkelen sin, gjorde Ødegaard det utrolig. Han trakk seg fra finalen og overlot både finaleplassen og sykkelen sin til Stangeland. Vi så vel på dem som de tøffeste av de tøffe, de skinnkledde motorsykkelgutta. Og dødsforakt kjempet om gull og heder i speedway eller langbane. Jon Ødegaard, her i gul kjøredress, var veteranen blant dem på 70-tallet. Men altså ikke tøffere enn at omsorg og kameratskap sto høyere enn alle konkurranser. Hvorfor sa du fra deg mesterskapet så glatt, Ødegaard? Edgar Stangeland har alltid vært min gutt, helt siden han kjørte lettvekter, og han hadde bruk for titlen for å markedsføre seg selv i den kontinentale sirkuset, som jeg kalte det. Og jeg hadde 6 nordiske mesterskap fra før, og
Enten jeg var nordisk mester 6 eller 7 ganger, det var jo det samme. Jo, men mye vil ha mer, vet du. Nei, jeg klarer meg med 6. Ja. I dag vil man si at det var dumsnilt. Altså, som idrettsmann så skulle du jo selvsagt stått på og så tatt den titlen. Dumsnilt var det nok på en måte, i og med at man hadde jo ikke noen garanti for at Edgar klarte dette her. Og hvis han ikke hadde klart det, så hadde vi stått med svarte per, både jeg og han, og halva motorsport Norge. Men jeg husker det, jeg satt i depoet når han ropte opp de som skulle kjøre finalen. Edgar var nummer 9, han var første mann av de som ikke fikk kjøre finalen. Så tenkte jeg at hvis jeg nå trekker meg, så kommer han inn i finalen, og hvis. Så gikk vi til Kittelsen, det var han som var pott og panne den tiden, og spurte om det var i orden at han, Edgar, kjørte på min maskin. For det måtte han altså, det var den eneste forutsetning for å gjennomføre det. Og det var det, så da fant jeg på en eller annen skade, jeg kan ikke huske hva det var jeg skyldte på, men i alle fall så trakk jeg meg. Og Edgar overtok maskinen, og han fikk altså detaljert instruksjon om hva han hadde å gjøre. Og han gjorde det? Og han gjorde det. Han gjorde det. Du skulle jo egentlig hatt fair play-pokalen. Får du det? Nei, det var jo ikke noe så. Hvis det ikke var Edgar, så hadde jeg aldri gjort det. Det var såpass, ja. Ja, det var det. Hvordan er det i dag, da? Du har nok syklet, så Erik, kjører du det? Ja, nå kjører jeg jo, altså jeg kjører litt sånn gammelmanns road racing, men det er helst en turkjøring nå, det er det det går på. Men den der lille fartsdjevelen, en eller annen fart i kroppen, den er stille. Finnes det ingenting? Det har ikke vært noen gang. Altså det har ikke noe med farts å gjøre, altså konkurransen, det er det som er det vesentlige. Om vi kjører 5 eller vi kjører 500 km i time, det er det samme. Det er bare det at vi kjører jamsis, vi kjører nær en annen, vi feiter innbitt med hverandre. Det har ingenting med farten. Tynnast her, men det er jo sånn det nå. Mm. Det er ikke det? Ja, jeg tror ikke å si det. Det er en måned. Ja. Så gjør en tynnast her, ja. Hvor mye tid bruker du til å forberede deg sånn som dette her foran et stort løp? Ja, det er kanskje vanskelig å si, for vi er 3 stykker her som arbeider på frivillig basis etter arbeidstid, men det blir jo en god del timer. Ja. Syklen, den er sikkert da i topptrim, men hva med selve kjøretreningen? Får du drevet noe av det? Under sesongen blir det ikke noe annet trening enn de løper som blir kjørt, så derfor vi passer på at det blir i alle fall minst 2 per måned, har vi satt meg før. Og det er jo den mest effektive form for treningen, så lenge sesongen pågår. Hvor mange år har du kjørt aktivt nå? Siden 1951, så det blir altså den 21. sesongen. Aha. Hvem hadde du som ideal i den tiden du begynte å kjøre sykkel? Lasse VM, det var det store idealet, og det er det for mange av oss. Ja. Kjente du Lasse VM godt? Ja, det har jeg kjent han godt personlig. Han kjørte jo 500 kubikker i den tiden jeg kjørte lettvekt. Har du lært noe eller overtatt noe etter Lasse VM? Det viktigste jeg har lært og overtatt, det er jo prinsipper. Mm-hmm.
Er sykkelen klar nå, Jon Ødegaard, eller har du mer skruing før stemmen starter? Den sikkert klar så langt. Kanskje jeg kommer til å velge et annet utvekslingsforhold. Det sies at din sykkel skiller seg på et par vesentlige punkter ifra en vanlig langbanesykkel. Kan du fortelle veldig kort om det? Ja, det vesentlige er vel kanskje den forestilling som jeg bruker, som er litt mer følsom enn den som de andre velger. Og på grunn av det så har jeg blitt nødt for å fordele vekten, altså motoren og gearboxen, på en litt annen måte. Mener du at dette da gir høyere hastighet på sykkelen? Nei, det gjør det ikke. Men det gir en litt større manøvreringsdyktighet i enkelte faser gjennom svingen. Hva skal du foreta deg nå frem til stevnet starter om cirka en time? Ja, nå får jeg se litt nærmere på banen for å prøve å finne et optimalt giringsforhold. Gangen er jeg nødt for å trø sykkelen nok så mye ut, og da taper jeg en del kraft, men jeg vender nok så tidlig i svingen, og så skjer jeg inn mot indre bane. Ikke helt inn, men bare til cirka to og en halv til tre meter fra indre lister, for å ha enda godt feste for bakhjulet. Og så i slutten av svingen, det vil si egentlig etter svingen har sluttet, så slipper jeg meg litt utover på langsiden for å lage en litt rund bue. Altså langsiden blir egentlig ikke kjørt som langsiden, blir kjørt som en sving med en stor radius. Jon Ødegaard som leder. Jon Ødegaard 1-1-1 og Ødegaard 1-1.